Jeg synes det virket veldig hyggelig og givende for både meg og personen jeg besøker. Det går ut på, ja, hva kan du si, gjensidig hjelp og oppmuntring i hverdagen. Det går ut på at jeg en dag i uka drar til en bestemt eldre og hjelper den personen med rett og slett det den trenger hjelp med. Det kan være alt fra å vaske hjemme, eller gå en tur, eller bare prate sammen, rett og slett. Jeg har jo ingen ungdom i familien, så dette her synes jeg er veldig morsomt og givende. Vi var på kino, og så Løvenes konge. Og så har vi gått flere ganger og levert klær til Fretex. Og den ene gangen holdt jeg på å kaste handlen etter henne, så da, ja, da ble hun ikke så fornøyd, men vi lo, og vi fikk oss en god latter. Hun har jo fortalt mye om hvordan det var før, da når hun var liten og når hun gikk på skole. Og så er det jo flere ting henne har opplevd. Sånn, hun har jo vært rundt i verden og oppdaget ting og sånn da. Det er jo spennende å høre om. Så lærer jeg jo hvordan det er ute i arbeidslivet. Jeg har vært så heldig da. Jeg var så heldig med de ungdommene som har vært her. Og det har jo mye å si. Det kan jo være at kjemien ikke alltid stemmer 100%, men jeg har ikke hørt noe mer om det. Jeg bare håper å si, vet at jeg har god erfaring med tiltaket.